Hallo! Video tre om grunnleggende bruk av regneark handler om å summere flere tall, plusse opp flere tall på en gang. Og også noe som heter autosummer. Da har jeg noen tall her som jeg skal summere opp. Det er samme tall som i forrige video. Da må vi gå bort hit og finne den knappen her. Det som ser ut som en slags E, det er egentlig en gammel gresk S for sum. Og hvis du klikker der, så kan du velge sum. En liten ting her nå er at den kommer til å forsvinne hvis du zoomer inn mye, sånn som jeg viste i forrige video. Så hvis jeg zoomer inn her, sånn som jeg hadde tenkt å gjøre nå, for at ting skal bli veldig tydelig og greit, da er ikke det plass til den lenger, så da ligger den her nede under mer. Sånn, så da bare går du dit for å finne den der. Ok. Jeg vil summere opp, plusse opp de tallene her, og så vil jeg ha det, så den summen i cellen der. Da har jeg markert den cellen der jeg vil ha summen, og så går jeg opp her, og finner den sum-knappen der, velger sum, og da kommer opp en sånn formel her automatisk. Du går an å skrive den inn selv, men det er mye lettere å bare klikke her oppe. Da bare klikker jeg og drar ned og merker alle de cellene jeg vil plusse sammen. Da kommer de automatisk inn her. Det går også an å skrive inn med tastaturet, men det er mye lettere å bare klikke og dra. Og trykk Enter. Og da har du summert der. Veldig greit. En annen metode som ligner veldig er å dra og merke disse her først. Sånn, og deretter klikke på den sum-knappen. Da vil den hamne automatisk i den neste ledige cellen. Sånn. Akkurat det samme. Hvis du er i en situasjon der de tallene du skal plusse sammen ikke står sånn fint på rekke og rad, kanskje de står plassert litt sånn rundt omkring, da kan du bare velge, eller du skal ha summen her nede for eksempel, da kan du fortsatt velge den samme sum, og så kan du klikke der og holde inne kontrolltasten på tastaturet, for da kan du velge flere celler rundt omkring. Sånn, som du vil plusse sammen, uten at de trenger å stå på rekke og rad. Og da kan du plassere den summen der du vil. Det er en litt rar formel, men det får heller våge seg. Så det var det. Summere, plusse sammen mange tall på en gang. Enkleste måten.